På flere måter har det siste året vært litt som en ødemark. For noen har pandemien handlet om en undertrykkende ensomhet, uten å kunne vite når man endelig kan være sammen igjen. Andre har vært frustrert over å ikke se hvordan man skal komme seg ut av situasjonen. Mange av oss har stilt spørsmålet om hvor Gud I alt dette. Som I bibelske tider tror vi fortsatt at et budskap fra Gud ropes I ødemarken. Gud har en stemme, og den sier «Jeg elsker deg». Du har en stemme, og den skapt for å høres. Vi har en stemme, og sammen kan verden høre oss. Take my own.